Her er da vikingrally med kronprinsen i spissen, og Arbeiderpartiet har jo den grønne regjeringen med en bil der Truls Wickholm styrer, så det blir stas. Dette er hydrogenbilmor, start nummer 10. Og det er da bilen som vi skal kjøre i vikingrally fra Oslo til Stavanger med start i dag, så det blir veldig morsomt. Og dette er ordentlig opplegg, ordentlig rally. Så vi skal ikke bare kjøre E18 fra Oslo til Stavanger, vi skal ut i skogen og prøve å finne fram litt, og vi må lese kart og holde på. Og så er det forskjellige øvelser underveis, så vi skal gjøre en hill climb, både er autoslalom og regularitetstester og akselerasjonstester, og så får vi poeng underveis, så vi skal vinne da, selvfølgelig. Vi går helt klart for å vinne, og Marianne har vært på kurs i går og lært seg om kartlesing, så hun skal følge den boka her og sørge for at jeg holder meg på riktig vei hele tiden. og vi gleder oss litt til sånn regularitetstester, og da har vi med stoppeklokker og greier, så vi er veldig godt forberedt da. Vi kjører jo mot Henning Solberg, og det er også en jente her som kjører NASCAR til vanlig, sånn at vi i vår hydrogenbil, vi er veldig gira på å vinne hele racet her. Hydrogen er jo en gass som når den brenner, så blir den bare til vann. Så i stedet for at når vi brenner vanlig bensin, så blir det CO2 som slipper ut i lufta, så brenner vi hydrogen og blir det vanndamp, og vanndamp er jo som kjent helt ufarlig å slippe ut. Så det er det som er så utrolig bra med hydrogen. Så er dette fremtiden? Dette kan være fremtiden. Vi må satse på flere ting samtidig. Vi har biobrensel som kan være en del av løsningen, selvfølgelig elektriske biler. Det skal ikke bare være hydrogenbiler som kjører fra Oslo til Stavanger, men det er også en elbildel av dette løpet. Og dette er da selve pumpa hvor vi kan fylle hydrogen fra. Vi kan fylle rett på tanken på bilen her. Det som er det veldig morsomme med dagen i dag er at den markerer starten, eller oppstarten for hydrogenveien, og det har vært et prosjekt som vi har hatt gående i Norge lenge, og prøve å få til en lang strekning fra Oslo til Stavanger, hvor det skal være mulig å kjøre med hydrogenbil hele veien. Det kommer jo fordi at regjeringen har satset på det, for at vi vil ha på plass den teknologien som kan bidra til å få bilparken vår ned mot null utslipp. Og det var for eksempel veldig avgjørende, de pengene som kom i revidert budsjett nå, at man fikk 5 millioner inn på den stasjonen som vi åpner her i dag. Den hadde ikke kommet uten de pengene. Så dette er et resultat av bevisst satsing fra politikerne og fra oss. Nå skal vi starte Viking-rally. Vi er kjempeklare. Vi skal slå Henning Solberg, vi skal slå Kronprinsen, og vi skal slå Fredrik Hauge. Så nå bare setter vi oss inn i bilen og drar. Er du klar, Marianne? Vi er klare. Yes, vi er go!